i luka alle sammen. I dag er det mandag. Jeg har blitt 30. Og det føles veldig bra. Jeg har hatt en fantastisk helg med vennene mine. Og fått så veldig mange fine hilsener. Tusen takk for alle som har gratulert meg. Jeg føler ikke meg dag eller natten. Nei, men det er kjempebra. Koset meg. Fått masse fine gaver. Jeg skal vise dere bilder etter hvert. Både av gaven og festen, og det kommer en video, så blir det veldig bra. Men nå har jeg tenkt å lage en liten matvlogg. Det er gøy, og det vet jeg at dere ønsker også. Jeg elsker å lage mat. Sånn at, hvorfor kan ikke jeg bare dele det med dere da? Det skal jeg. Og i dag så har jeg tenkt å lage en asiatisk ørretrett. Med masse digg snedder. Det er både mango, avokado, vårløk, koriander, agurk og ris. Og ørret, så det blir veldig spennende. Så jeg håper at det kan være litt gøy. Og så har jeg aldri laget mat på video før. Så det blir jo interessant, for jeg er jo veldig flink å kløne, som dere vet. Men nå skal vi begynne, vet du. Her, sett steken på 200 grader. Den er i gang. Fint, flott, greit. Jeg koker ris her borte. Ikke sant? Koker litt ris, som vi kan ha til. Jeg skal prøve å røre denne her uten å brenne meg ihjel. Vil jeg anbefale dere Le Creuset. Det er veldig bra å bruke. Jeg lager det. Sånn. Håper dere har det fint. Jeg skal prøve ikke å kjede dere for mye med å prate. Jeg elsker å prate. Gøy det, vet du. Ok, kok opp risen, bam, bam, bam. Så skal man bake ørretfileten. Det er godt. Da skal man bare skjære opp det porsjonsstykket. Og fordele det i ildfast form. Så da har jeg tenkt å gjøre det nå, ikke sant? Blablabla. Jeg har fått nye kniver. Fikk det med familien til jul, vet dere. Det er veldig hyggelig. Så disse her funker, disse kniverne. For jeg har jo nå hatt så dårlige kniver at jeg har fått kjeft fra folk. Viktig er gode kniver. Så går det litt fortere å lage mat, vet du. Det blir tidens middag, vet du her. You have to make it. Lala. Kom her på topp. Sånn, ovnen den er allerede varm, så nå bare tar jeg og smeller dette her inne. 10-15 minutter. Au. Veldig viktig med hygiene, så den må vi bytte ut. Skal vi se her, folkens. Kutt en tredjedel av gurk. Jeg skal bare skjære med alt det her nå. Pappa, du må ikke gi noe så skarpe kniver. Åh, Gud, jeg er så sulten. Jeg gleder meg sykt til dette her. Ok, next. Del mango. Oi. Ok. Åh, herregud, så godt. Blir glad i mango, folkens, he? Ja. Så jeg håper dette her er noe som dere kanskje har lyst til at jeg skal gjøre mer fremover, da. Stå og jobbe litt på kjøkkenet. Gud, dette her blir flott! Vår løk. Skal vi se hvor mye vi skal ha? En halv pakke, en halv pakke. Herlighet, hva er det mye? Løk, vår løk, vår løk. Mot den styrer, det er ikke måte på. Jeg har så mye energi om dagen, ass. Det er helt sykt. Avocado, hvordan er det jeg gjør dette her? Den har jo helt... Ikke bare tull. Bare skraller den rett av det. Det er så vanskelig å finne avokado som faktisk er moden nok. You feel me? Sisters? Oi, nå skal vi se om vi får dette her til å bli litt fancy da. Det er ikke så veldig... Det er ikke så veldig fancy dette, Olvik. Something fun. Jeg skal ut og spise middag med meg da. Venner. Sesamfrø. Skal blande litt oppi der da. Ja. Det var kanskje litt mye. Åh. Jeg synes det ble litt veldig mye sånn frø. Åja.
Ja. Jeg skulle egentlig bruke litt av sesamfrø til noe annet. Sør sesamfrø, det skal vi sette her ved siden av, så vi kan dyppe oppi. Nå tror jeg risen er ferdig, så skruer vi av der sånn. Så skal vi legge risen i midten, laksen oppå. Med litt koriander. And then, it's just to enjoy. Sånn, da har jeg tatt, det har holdt med 10 minutter forresten på øretten. Så nå har jeg dandert både ris og øret på midten her. Så skal jeg bare finhakke pyttelitt koriander. For å få litt den der gode smaken på toppen. Fant litt sesamfrø. Skal jeg ha det på toppen. Bare for å få på den siste lille detaljen på toppen her. Ikke sant? Dette tror jeg blir veldig bra. Nå skal jeg smake. Nå skal jeg teste dette her. Kan dere tro? Tror dere at det er godt? Are you kidding me? Wow. Ok, vennene mine som ser på, hvis du ikke ser på, you are in for a treat. Dette skal jeg be vennene mine på. Det er sykt godt. Ok, folkens, litt om å lage enda. Amazing. En nydelig sammensetning av fantastiske smaker. En spennende kombinasjon. Skikkelig deilig. Nå skal jeg skrive kamera sånn at du kan spise i fred. Anbefales.